Med spillerne som på vei ut til middagspause, så dette også fasen hvor det begynner å utkrystallisere seg noen ordentlige favoritter, og chips snakker jo et ganske eget språk. Det går godt nå. Det går veldig godt akkurat nå, ja. Men vi får se hvor lenge det varer. Mange tenker kanskje at limit lave svingninger, men på dette nivået det nesten høyere svingninger ofte enn det man ser i no-limit. Du enig i det utsagnet? Ja, det pusher veldig mye mer action enn det gjør i no-limit, så du må spille potter. Hvis ikke så blir borte. Og det målet for resten av dette finalebordet? Spille potter, være involvert? Ja, det handler om å gnu på mens man kan. Så det ikke aktuelt å sette seg tilbake nå, nøre en stack og komme seg et par premiepotter opp i rangstigen? Nei, man her så mye å vinne. Det det viktigste. Titlen viktigere enn penger? Absolutt. Kanskje det greit å ta med seg også. Det så mange som snakker om hva man vinner hvis man blir Norgesmester. Kanskje det viktigste av alt det å faktisk bli Norgesmester i poker. Det en prestasjon som helt unik.